智 rang 智 rang 智 rang 智 rang 主办 vart 主办 vart 主办 vart 主办 vart 双 dubbelt 双 dubbelt 双 dubbelt 双 dubbelt 灵魂 sjel 灵魂 sjel 灵魂 sjel 灵魂 sjel 动画片 tegnefilm 动画片 tegnefilm 动画片 tegnefilm 动画片 tegnefilm 蜡烛 stearinlys 蜡烛 stearinlys 蜡烛 stearinlys 蜡烛 stearinlys 目标 mål 目标 mål 目标 mål 目标 mål 友谊 vennskap 友谊 vennskap 友谊 vennskap 友谊 vennskap 领域 felt 领域 felt 领域 felt 领域 felt 广播 kringkaste 广播 kringkaste 广播 kringkaste 广播 kringkaste 智 rang 智 rang 主办 vart 主办 vart 双 dobbelt 双 dobbelt 灵魂 sjel 灵魂 sjel 动画片 tegnefilm 动画片 tegnefilm 蜡烛 stearinlys 蜡烛 stearinlys 目标 mål 目标 mål 友谊 vennskap 友谊 vennskap 领域 felt 领域 felt 广播 kringkaste 广播 kringkaste 士兵 soldat 士兵 soldat 士兵 soldat 士兵 soldat 空间 rom 空间 rom 空间 rom 空间 rom 翅膀 vinge 翅膀 vinge 翅膀 vinge 翅膀 vinge 军队 her 军队 her 军队 her
军队 her 青少年 tenåring 青少年 tenåring 青少年 tenåring 青少年 tenåring 昆虫 insect 昆虫 insect 昆虫 insect 昆虫 insect 贼 thief 贼 thief 贼 thief 贼 thief 惊 overraskelse 惊 overraskelse 惊 overraskelse 惊 overraskelse 岛 øy 岛 øy 岛 øy 岛 øy 敲 slå 敲 slå 敲 slå 敲 slå 士兵 soldat 士兵 soldat 空间 rom 空间 rom 翅膀 vinge 翅膀 vinge 军队 her 军队 her 青少年 tenåring 青少年 tenåring 昆虫 insect 昆虫 insect 贼 thief 贼 thief 惊 overraskelse 惊 overraskelse 岛 øy 岛 øy 敲 slå 敲 slå 闪耀 skinne 闪耀 skinne 闪耀 skinne 闪耀 skinne 脑 hjerne 脑 hjerne 脑 hjerne 脑 hjerne 报纸 avis 报纸 avis 报纸 avis 报纸 avis 多雾路段 tåke 多雾路段 tåke 多雾路段 tåke 多雾路段 tåke 山 fjell 山 fjell 山 fjell 山 fjell 天使 engel 天使 engel 天使 engel 天使 engel 语音 stemme 语音 stemme 语音 stemme 语音 stemme 成人 voksen 成人 voksen
成人 voksen 成人 voksen 沙漠 ørken 沙漠 ørken 沙漠 ørken 沙漠 ørken 爬坡道 høyde 爬坡道 høyde 爬坡道 høyde 爬坡道 høyde 闪耀 skinne 闪耀 skinne 脑 hjerne 脑 hjerne 报纸 avis 报纸 avis 多雾路段 tåke 多雾路段 tåke 山 fjell 山 fjell 天使 engel 天使 engel 语音 stemme 语音 stemme 成人 voksen 成人 voksen 沙漠 ørken 沙漠 ørken 爬坡道 høyde 爬坡道 høyde 地狱 helvete 地狱 helvete 地狱 helvete 地狱 helvete 洋葱 løk 洋葱 løk 洋葱 løk 洋葱 løk 诗 dikt 诗 dikt 诗 dikt 诗 dikt 钱包 lommebok 钱包 lommebok 钱包 lommebok 钱包 lommebok 金属 metall 金属 metall 金属 metall 金属 metall 婚礼 bryllup 婚礼 bryllup 婚礼 bryllup 婚礼 bryllup 铁 jern 铁 jern 铁 jern 铁 jern 烧伤 brenne 烧伤 brenne 烧伤 brenne 烧伤 brenne 类似 lignende 类似 lignende 类似 lignende 类似 lignende 罐 krukke 罐 krukke 罐 krukke 罐 krukke 地狱 helvete 地狱 helvete 洋葱 løk 洋葱 løk 诗 dikt
诗 dikt 钱包 lommebok 钱包 lommebok 金属 metall 金属 metall 婚礼 bryllup 婚礼 bryllup 铁 jern 铁 jern 烧伤 brenne 烧伤 brenne 类似 lignende 类似 lignende 罐 krukke 罐 krukke 城堡 borg 城堡 borg 城堡 borg 城堡 borg 小 liten 小 liten 小 liten 小 liten 药物 legemiddel 药物 legemiddel 药物 legemiddel 药物 legemiddel 冒险 eventyr 冒险 eventyr 冒险 eventyr 冒险 eventyr 泥 søle 泥 søle 泥 søle 泥 søle 浪漫 romantisk 浪漫 romantisk 浪漫 romantisk 浪漫 romantisk 危险 fare 危险 fare 危险 fare 危险 fare 保佑 velsigne 保佑 velsigne 保佑 velsigne 保佑 velsigne 卷心菜 kål 卷心菜 kål 卷心菜 kål 卷心菜 kål 继续 fortsette 继续 fortsette 继续 fortsette 继续 fortsette 城堡 borg 城堡 borg 小 liten 小 liten 药物 legemiddel 药物 legemiddel 冒险 eventyr 冒险 eventyr 泥 søle 泥 søle 浪漫 romantisk 浪漫 romantisk 危险 fare 危险 fare 保佑 velsigne 保佑 velsigne 卷心菜 kål 卷心菜 kål 继续 fortsette 继续 fortsette
财富 rikdom 财富 rikdom 财富 rikdom 财富 rikdom 保护 beskytte 保护 beskytte 保护 beskytte 保护 beskytte 试图 utsikt 试图 utsikt 试图 utsikt 试图 utsikt 垃圾 søppel 垃圾 søppel 垃圾 søppel 垃圾 søppel 路线 rute 路线 rute 路线 rute 路线 rute 图案 mønster 图案 mønster 图案 mønster 图案 mønster 修理 reparere 修理 reparere 修理 reparere 修理 reparere 宝藏 skatt 宝藏 skatt 宝藏 skatt 宝藏 skatt 标记 merke 标记 merke 标记 merke 标记 merke 丸 pille 丸 pille 丸 pille 丸 pille 财富 rikdom 财富 rikdom 保护 beskytte 保护 beskytte 试图 utsikt 试图 utsikt 垃圾 søppel 垃圾 søppel 路线 rute 路线 rute 图案 mønster 图案 mønster 修理 reparere 修理 reparere 宝藏 skatt 宝藏 skatt 标记 merke 标记 merke 丸 pille 丸 pille 按 trykk 按 trykk 按 trykk 按 trykk 掏 stjäla 掏 stjäla 掏 stjäla 掏 stjäla 魅力 charm 魅力 charm 魅力 charm 魅力 charm 发现 oppdage 发现 oppdage 发现 oppdage
发现 oppdage 也许 kanskje 也许 kanskje 也许 kanskje 也许 kanskje 毕业 uteksamineres 毕业 uteksamineres 毕业 uteksamineres 毕业 uteksamineres 淋浴 dusj 淋浴 dusj 淋浴 dusj 淋浴 dusj 宫 slott 宫 slott 宫 slott 宫 slott 钉 speaker 钉 speaker 钉 speaker 钉 speaker 面粉 mel 面粉 mel 面粉 mel 面粉 mel 按 trykk 按 trykk 掏 stjele 掏 stjele 魅力 charm 魅力 charm 发现 oppdage 发现 oppdage 也许 kanskje 也许 kanskje 毕业 uteksamineres 毕业 uteksamineres 淋浴 dusj 淋浴 dusj 宫 slott 宫 slott 钉 speaker 钉 speaker 面粉 mel 面粉 mel 天堂 himmel 天堂 himmel 天堂 himmel 天堂 himmel 村 landsby 村 landsby 村 landsby 村 landsby 挑战 utfordring 挑战 utfordring 挑战 utfordring 挑战 utfordring 脚跟 hæl 脚跟 hæl 脚跟 hæl 脚跟 hæl 腰部 midje 腰部 midje 腰部 midje 腰部 midje 首饰 smykker 首饰 smykker 首饰 smykker 首饰 smykker 武器 våpen 武器 våpen 武器 våpen 武器 våpen 阴影 skygge 阴影 skygge
Ingen. Skygge. Ingen. Skygge. Qian. Lede. Qian. Lede. Qian. Lede. Qian. Lede. Jin. Stramt. Jin. Stramt. Jin. Stramt. Jin. Stramt. Tianhang. Himmel. Tianhang. Himmel. Cun. Landsby. Cun. Landsby. Tjaozhan. Utfordring. Tjaozhan. Utfordring. Jiaogen. Hæl. Jiaogen. Hæl. Yaobu. Midje. Yaobu. Midje. Shoushi. Smykker. Shoushi. Smykker. Wuqi. Våpen. Wuqi. Våpen. Yingying. Skygge. Yingying. Skygge. Qian. Lede. Qian. Lede. Jin. Stramt. Jin. Stramt. Diren. Fiende. Diren. Fiende. Diren. Fiende. Diren. Fiende. Sjø. Tunge. Sjø. Tunge. Sjø. Tunge. Sjø. Tunge. Da hachen. Gjesp. Da hachen. Gjesp. Da hachen. Gjesp. Da hachen. Gjesp. Kaoxiang. Stekeovn. Kaoxiang. Stekeovn. Kaoxiang. Stekeovn. Kaoxiang. Stekeovn. Xiu. Arme. Xiu. Arme. Xiu. Arme. Xiu. Arme. Liao. Shorte. Liao. Shorte. Liao. Shorte. Liao. Shorte. Caice. Yet. Caice. Yet. Caice. Yet. Caice. Yet. Qin. Kjære. Qin. Kjære. Qin. Kjære. Qin. Kjære. Zu. Sett. Zu. Sett. Zu. Sett. Zu. Sett. Jueding. Bestemme seg for. Jueding. Bestemme seg for. Jueding. Bestemme seg for. Jueding. Bestemme seg for. Diren. Fiende. Diren. Fiende. Sjø. Tunge. Sjø. Tunge. Da hachen. Gjesp.
打哈欠 Gjesp 烤箱 Stekeovn 烤箱 Stekeovn 袖 Arme 袖 Arme 聊 Schalte 聊 Schalte 猜测 Yet 猜测 Yet 亲 Kjære 亲 Kjære 组 Sett 组 Sett 决定 Bestemme seg for 决定 Bestemme seg for 线 Tråd 线 Tråd 线 Tråd 线 Tråd 气候 Klima 气候 Klima 气候Klima 气候 Klima 功夫 Anstrengelse 功夫 Anstrengelse 功夫 Anstrengelse 功夫 Anstrengelse 细胞 Celle 细胞 Celle细胞 celle 细胞 celle 黎明 soloppgang 黎明 soloppgang 黎明 soloppgang 黎明 soloppgang 关系 forhold 关系Forhold 关系 Forhold 关系 Forhold 宣布 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 疏松 Løs疏松 løs 疏松 løs 疏松 løs 某处 et sted 某处 et sted 某处 et sted 某处 et sted 中央central 中央 central 中央 central 中央 central 线 tråd 线 tråd 气候 klima 气候 klima功夫 Anstrengelse 功夫 Anstrengelse 细胞 Celle 细胞 Celle 黎明 Soloppgang 黎明 Soloppgang 关系 Forhold 关系Forhold 宣布 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 疏松 Løs 疏松 Løs 某处 Et sted 某处 Et sted 中央 Central 中央 Central B
避免 unngå 避免 unngå 避免 unngå 避免 unngå 游行 marsch 游行 marsch 游行 marsch 游行 marsch 毛皮 pels 毛皮 pels 毛皮 pels 毛皮 pels 急 ängstlig 急 ängstlig 急 ängstlig 急 ängstlig 物理 fysisk 物理 fysisk 物理 fysisk 物理 fysisk 实际 faktiske 实际 faktiske 实际 faktiske 实际 faktiske 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 期望 forventa 期望 forventa 期望 forventa 期望 forventa 章节 kapittel 章节 kapittel 章节 kapittel 章节 kapittel 代替 i stedet 代替 i stedet 代替 i stedet 代替 i stedet 避免 unngå 避免 unngå 游行 marsch 游行 marsch 毛皮 pels 毛皮 pels 急 ängstlig 急 ängstlig 物理 fysisk 物理 fysisk 实际 faktiske 实际 faktiske 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 期望 forventa 期望 forventa 章节 kapittel 章节 kapittel 代替 i stedet 代替 i stedet 突出 fremheve 突出 fremheve 突出 fremheve 突出 fremheve 粘 vri 粘 vri 粘 vri 粘 vri 赞美 ros 赞美 ros 赞美 ros 赞美 ros 通信 kommunisere 通信 kommunisere 通信 kommunisere
통신 kommunisera 안静 stillhet 안静 stillhet 안静 stillhet 안静 stillhet 融化 smälta 融化 smälta 融化 smälta 融化 smälta 奖 premia 奖 premia 奖 premia 奖 premia 聋 döv 聋 döv 聋 döv 聋 döv 杂志 magazine 杂志 magazine 杂志 magazine 杂志 magazine 遵守 lead 遵守 lead 遵守 lead 遵守 lead 突出 framhäva 突出 framhäva 碾 vri 碾 vri 赞美 ros 赞美 ros 通信 kommunicera 通信 kommunicera 安静 stillhet 安静 stillhet 融化 smälta 融化 smälta 奖 premia 奖 premia 聋 döv 聋 döv 杂志 magazine 杂志 magazine 遵守 lead 遵守 lead 重量 vekt 重量 vekt 重量 vekt 重量 vekt 薪水 lön 薪水 lön 薪水 lön 薪水 lön 旅店 vartshus 旅店 vartshus 旅店 vartshus 旅店 vartshus 固定 fastsette 固定 fastsette 固定 fastsette 固定 fastsette 整洁 ryddig 整洁 ryddig 整洁 ryddig 整洁 ryddig 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 骨 eldgammel 骨 eldgammel 骨 eldgammel 骨 eldgammel 有礼貌 høflig 有礼貌 høflig
有礼貌。Høflig. 有礼貌。Høflig. 高声。Høyt. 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 已经。Allerede. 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 重量。Vekt. 重量。Vekt. 薪水。Lønn. 薪水。Lønn. 旅店。Vertshus. 旅店。Vertshus. 固定。Fastsette. 固定。Fastsette. 整洁。Ryddig. 整洁。Ryddig. 温度。Temperatur. 温度。Temperatur. 古。Eldgammel. 古。Eldgammel. 有礼貌。Høflig. 有礼貌。Høflig. 高声。Høyt. 高声。Høyt. 已经。Allerede. 已经。Allerede. 滚。Rull. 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 时刻。Øyeblikk. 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 跟随。Følg. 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 视力。Syn. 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 高度。Høyde. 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 摇摆。Svinge. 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 样品。Prøvet. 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 法官。Dømme. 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 平淡。Kjedelig. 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 爬。Klatre. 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 滚。Rull. 滚。Rull. 时刻。Øyeblikk. 时刻。Øyeblikk. 跟随。Følg.
跟随 Følg 视力 Syn 视力 Syn 高度 Høyde 高度 Høyde 摇摆 Svinge 摇摆 Svinge 样品 Prøvet 样品 Prøvet 法官 Dømme 法官 Dømme 平淡 Kjedelig 平淡 Kjedelig 爬 Klatre 爬 Klatre 优秀 Utmerket 优秀 Utmerket 优秀 Utmerket 优秀 Utmerket 债务 Gjeld 债务 Gjeld 债务 Gjeld 债务 Gjeld 平均 Gjennomsnitt 平均 Gjennomsnitt 平均 Gjennomsnitt 平均 Gjennomsnitt 滑动 Lysbilde 滑动 Lysbilde 滑动 Lysbilde 滑动 Lysbilde 针 Nål 针 Nål 针 Nål 针 Nål 先 Fremover 先 Fremover 先 Fremover 先 Fremover 瞳孔 Elev 瞳孔 Elev 瞳孔 Elev 瞳孔 Elev 木匠 Snekker 木匠 Snekker 木匠 Snekker 木匠 Snekker 草莓 Jordbær 草莓 Jordbær 草莓 Jordbær 草莓 Jordbær 心神 Sinn 心神 Sinn 心神 Sinn 心神 Sinn 优秀 Utmerket 优秀 Utmerket 债务 Gjeld 债务 Gjeld 平均 Gjennomsnitt 平均 Gjennomsnitt 滑动 Lysbilde 滑动 Lysbilde 针 Nål 针 Nål 先 Fremover 先 Fremover 瞳孔 Elev 瞳孔 Elev 木匠 Snekker 木匠 Snekker 草莓 Jordbær 草莓 Jordbær 心神 Sinn 心神 Sinn
Hå. Enten. Hå. Enten. Hå. Enten. Hå. Enten. Yangmao. Ull. Yangmao. Ull. Yangmao. Ull. Yangmao. Ull. Tongyi. Bli enige. Tongyi. Bli enige. Tongyi. Bli enige. Tongyi. Bli enige. Ben. Dum. Ben. Dum. Ben. Dum. Ben. Dum. 执行. Rett. 执行. Rett. 执行. Rett. 执行. Rett. 岩石. Stein. 岩石. Stein. 岩石. Stein. 岩石. Stein. 接受. Aksepterer. 接受. Aksepterer. 接受. Aksepterer. 接受. Aksepterer. 交叉. Kryss. 交叉. Kryss. 交叉. Kryss. 交叉. Kryss. 扔. Kaste. 扔. Kaste. 扔. Kaste. 扔. Kaste. 自由. Frihet. 自由. Frihet. 自由. Frihet. 自由. Frihet. 或. Enten. 或. Enten. 羊毛. Ull. 羊毛. Ull. 同意. Bli enige. 同意. Bli enige. Ben. Dum. Ben. Dum. 执行. Rett. 执行. Rett. 岩石. Stein. 岩石. Stein. 接受. Aksepterer. 接受. Aksepterer. 交叉. Kryss. 交叉. Kryss. 扔. Kaste. 扔. Kaste. 自由. Frihet. 自由. Frihet. 增长. Vokse. 增长. Vokse. 增长. Vokse. 增长. Vokse. 种子. Frø. 种子. Frø. 种子. Frø. 种子. Frø. 没有. Ingen. 没有. Ingen. 没有. Ingen. 没有. Ingen. 特别. Spesielt. 特别. Spesielt. 特别. Spesielt.
特别 speciellt 弓 bue 弓 bue 弓 bue 弓 bue 电梯 lyfte 电梯 lyfte 电梯 lyfte 电梯 lyfte 例 eksempel 例 eksempel 例 eksempel 例 eksempel 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 急 stang 急 stang 急 stang 急 stang 咳嗽 hosta 咳嗽 hosta 咳嗽 hosta 咳嗽 hosta 增长 vokse 增长 vokse 种子 frø 种子 frø 没有 ingen 没有 ingen 特别 spesielt 特别 spesielt 弓 bue 弓 bue 电梯 løfte 电梯 løfte 例 eksempel 例 eksempel 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 急 stang 急 stang 咳嗽 hoste 咳嗽 hoste 片 stykke 片 stykke 片 stykke 片 stykke 寺庙 tinning 寺庙 tinning 寺庙 tinning 寺庙 tinning 批量 mye 批量 mye 批量 mye 批量 mye 咀嚼 tygge 咀嚼 tygge 咀嚼 tygge 咀嚼 tygge 背景 bakgrunn 背景 bakgrunn 背景 bakgrunn 背景 bakgrunn 诊所 klinikk 诊所 klinikk 诊所 klinikk 诊所 klinikk 胃 mage 胃 mage 胃 mage 胃 mage 放松 slappe av 放松 slappe av
Fangsong. Slappe av. Fangsong. Slappe av. Fanhui. Komme tilbake. Fanhui. Komme tilbake. Fanhui. Komme tilbake. Fanhui. Komme tilbake. Shijian. Øve på. Shijian. Øve på. Shijian. Øve på. Shijian. Øve på. Pian. Stykke. Pian. Stykke. Simiao. Tinning. Simiao. Tinning. Piliang. Mye. Piliang. Mye. Dugjue. Tygge. Dugjue. Tygge. Beijing. Bakgrunn. Beijing. Bakgrunn. Zhensuo. Klinikk. Zhensuo. Klinikk. Wei. Mage. Wei. Mage. Fangsong. Slappe av. Fangsong. Slappe av. Fanhui. Komme tilbake. Fanhui. Komme tilbake. Shijian. Øve på. Shijian. Øve på. Ryji. Dagbok. Ryji. Dagbok. Ryji. Dagbok. Ryji. Dagbok. Gyze. Setning. Gyze. Setning. Gyze. Setning. Gyze. Setning. Teji. Triks. Teji. Triks. Teji. Triks. Teji. Triks. Gudu. Ensom. Gudu. Ensom. Gudu. Ensom. Gudu. Ensom. Zuo. Gjøre. Zuo. Gjøre. Zuo. Gjøre. Zuo. Gjøre. Nali. Hvor. Nali. Hvor. Nali. Hvor. Nali. Hvor. Bucuo. Hyggelig. Bucuo. Hyggelig. Bucuo. Hyggelig. Bucuo. Hyggelig. Nuan. Varm. Nuan. Varm. Nuan. Varm. Nuan. Varm. Shemeshihau. Når. Shemeshihau. Når. Shemeshihau. Når. Shemeshihau. Når. Ganjue. Følelse. Ganjue. Følelse. Ganjue. Følelse. Ganjue. Følelse. Ryji. Dagbok. Ryji. Dagbok. Gyze. Setning. Gyze. Setning. Teji. Triks.
特技 Tricks 孤独 Ensom 孤独 Ensom 做 Gjøre 做 Gjøre 哪里 Hvor 哪里 Hvor 不错 Hyggelig 不错 Hyggelig 暖 Varm 暖 Varm 什么时候 Når 什么时候 Når 感觉 Følelse 感觉 Følelse 在 På 在 På 在 På 在 På 快乐 Lykkelig 快乐 Lykkelig 快乐 Lykkelig 快乐 Lykkelig 丰富 Rik 丰富 Rik 丰富 Rik 丰富 Rik 红色 Rød 红色 Rød 红色 Rød 红色 Rød 美丽 Vakker 美丽 Vakker 美丽 Vakker 美丽 Vakker 工作 Arbeid 工作 Arbeid 工作 Arbeid 工作 Arbeid 习惯 Vane 习惯 Vane 习惯 Vane 习惯 Vane 技能 Ferdighet 技能 Ferdighet 技能 Ferdighet 技能 Ferdighet 角度 Vinkel 角度 Vinkel 角度 Vinkel 角度 Vinkel 邻居 Nabo 邻居 Nabo 邻居 Nabo 邻居 Nabo 在 På 在 På 快乐 Lykkelig 快乐 Lykkelig 丰富 Rik 丰富 Rik 红色 Rød 红色 Rød 美丽 Vakker 美丽 Vakker 工作 Arbeid 工作 Arbeid 习惯 Vane 习惯 Vane 技能 Ferdighet 技能 Ferdighet 角度 Vinkel 角度 Vinkel 邻居 Nabo 邻居 Nabo
咸 salt 咸 salt 咸 salt 咸 salt 焦点 focus 焦点 focus 焦点 focus 焦点 focus 水平 nivå 水平 nivå 水平 nivå 水平 nivå 绝不 aldri 绝不 aldri 绝不 aldri 绝不 aldri 表面 flate 表面 flate 表面 flate 表面 flate 生的 rå 生的 rå 生的 rå 生的 rå 基础 utgangspunkt 基础 utgangspunkt 基础 utgangspunkt 基础 utgangspunkt 历史 historia 历史 historia 历史 historia 历史 historia 名单 lista 名单 lista 名单 lista 名单 lista 真实 ekte 真实 ekte 真实 ekte 真实 ekte 咸 salt 咸 salt 焦点 focus 焦点 focus 水平 nivå 水平 nivå 绝不 aldri 绝不 aldri 表面 flate 表面 flate 生的 rå 生的 rå 基础 utgangspunkt 基础 utgangspunkt 历史 historia 历史 historia 名单 lista 名单 lista 真实 ekte 真实 ekte 基本 grunnleggende 基本 grunnleggende 基本 grunnleggende 基本 grunnleggende 庆祝 feire 庆祝 feire 庆祝 feire 庆祝 feire 出席 delta 出席 delta 出席 delta 出席 delta 必要 nødvendig 必要 nødvendig 必要 nødvendig
必要 nødvendig 除了 unntatt 除了 unntatt 除了 unntatt 除了 unntatt 内 innenfor 内 innenfor 内 innenfor 内 innenfor 学院 høyskole 学院 høyskole 学院 høyskole 学院 høyskole 几乎不 neppe 几乎不 neppe 几乎不 neppe 几乎不 neppe 减少 avta 减少 avta 减少 avta 减少 avta 实现 oppnå 实现 oppnå 实现 oppnå 实现 oppnå 基本 grunnleggende 基本 grunnleggende 庆祝 feire 庆祝 feire 出席 delta 出席 delta 必要 nødvendig 必要 nødvendig 除了 unntatt 除了 unntatt 内 innenfor 内 innenfor 学院 høyskole 学院 høyskole 几乎不 neppe 几乎不 neppe 减少 avta 减少 avta 实现 oppnå 实现 oppnå 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 折 brette 折 brette 折 brette 折 brette 两次 to ganger 两次 to ganger 两次 to ganger 两次 to ganger 然而 ennå 然而 ennå 然而 ennå 然而 ennå 形状 form 形状 form 形状 form 形状 form 部门 avdeling 部门 avdeling 部门 avdeling 部门 avdeling 能够 i stand 能够 i stand 能够 i stand 能够 i stand 通知 informere 通知 informere
通知 informere 通知 informere 这样 slik 这样 slik 这样 slik 这样 slik 洗衣店 vaskeri 洗衣店 vaskeri 洗衣店 vaskeri 洗衣店 vaskeri 技术 teknologi 技术 teknologi 折 brette 折 brette 两次 to ganger 两次 to ganger 然而 ennå 然而 ennå 形状 form 形状 form 部门 avdeling 部门 avdeling 能够 i stand 能够 i stand 通知 informere 通知 informere 这样 slik 这样 slik 洗衣店 vaskeri 洗衣店 vaskeri 旅程 reise 旅程 reise 旅程 reise 旅程 reise 睡着 sover 睡着 sover 睡着 sover 睡着 sover 合乎逻辑 logisk 合乎逻辑 logisk 合乎逻辑 logisk 合乎逻辑 logisk 环境 miljø 环境 miljø 环境 miljø 环境 miljø 通常 vanlig 通常 vanlig 通常 vanlig 通常 vanlig 尊重 respekt 尊重 respekt 尊重 respekt 尊重 respekt 定期 regelmessig 定期 regelmessig 定期 regelmessig 定期 regelmessig 任务 oppgave 任务 oppgave 任务 oppgave 任务 oppgave 各个 diverse 各个 diverse 各个 diverse 各个 diverse 可能 mulig 可能 mulig 可能 mulig 可能 mulig 旅程 reise 旅程 reise 睡着 sover 睡着 sover 合乎逻辑 logisk
合乎逻辑 logisk 环境 miljö 环境 miljö 通常 vanlig 通常 vanlig 尊重 respekt 尊重 respekt 定期 regelmässig 定期 regelmässig 任务 oppgave 任务 oppgave 各个 diverse 各个 diverse 可能 mulig 可能 mulig 活性 aktiv 活性 aktiv 活性 aktiv 活性 aktiv 快速 rask 快速 rask 快速 rask 快速 rask 甚至 til og med 甚至 til og med 甚至 til og med 甚至 til og med 奇迹 lure på 奇迹 lure på 奇迹 lure på 奇迹 lure på 电动 elektrisk 电动 elektrisk 电动 elektrisk 电动 elektrisk 次要 liten 次要 liten 次要 liten 次要 liten 大学 universitet 大学 universitet 大学 universitet 大学 universitet 无 uten 无 uten 无 uten 无 uten 遭受 lide 遭受 lide 遭受 lide 遭受 lide 假 falsk 假 falsk 假 falsk 假 falsk 活性 aktiv 活性 aktiv 快速 rask 快速 rask 甚至 til og med 甚至 til og med 奇迹 lure på 奇迹 lure på 电动 elektrisk 电动 elektrisk 次要 liten 次要 liten 大学 universitet 大学 universitet 无 uten 无 uten 遭受 lide 遭受 lide 假 falsk 假 falsk
奇怪 rar 奇怪 rar 奇怪 rar 奇怪 rar 咸 tomgang 咸 tomgang 咸 tomgang 咸 tomgang 相当 ganske 相当 ganske 相当 ganske 相当 ganske 教育 utdanne 教育 utdanne 教育 utdanne 教育 utdanne 某些 sikker 某些 sikker 某些 sikker 某些 sikker 结构体 struktur 结构体 struktur 结构体 struktur 结构体 struktur 检查 undersøke 检查 undersøke 检查 undersøke 检查 undersøke 号 trykk 号 trykk 号 trykk 号 trykk 其中 blant 其中 blant 其中 blant 其中 blant 借 låne 借 låne 借 låne 借 låne 奇怪 rar 奇怪 rar 咸 tomgang 咸 tomgang 相当 ganske 相当 ganske 教育 utdanne 教育 utdanne 某些 sikker 某些 sikker 结构体 struktur 结构体 struktur 检查 undersøke 检查 undersøke 号 trykk 号 trykk 其中 blant 其中 blant 借 låne 借 låne 吵架 krangle 吵架 krangle 吵架 krangle 吵架 krangle 物 saken 物 saken 物 saken 物 saken 翻 seile 翻 seile 翻 seile 翻 seile 足够 nok 足够 nok 足够 nok
足够 nok 开发 utvikle 开发 utvikle 开发 utvikle 开发 utvikle 战斗 slag 战斗 slag 战斗 slag 战斗 slag 恢复 komme seg 恢复 komme seg 恢复 komme seg 恢复 komme seg 煮 cook up 煮 cook up 煮 cook up 煮 cook up 运动 kampanje 运动 kampanje 运动 kampanje 运动 kampanje 意思 mener 意思 mener 意思 mener 意思 mener 吵架 krangle 吵架 krangle 物 saken 物 saken 翻 seile 翻 seile 足够 nok 足够 nok 开发 utvikle 开发 utvikle 战斗 slag 战斗 slag 恢复 komme seg 恢复 komme seg 煮 cook up 煮 cook up 运动 kampanje 运动 kampanje 意思 mener 意思 mener 没有人 ingen 没有人 ingen 没有人 ingen 没有人 ingen 麻烦 trouble 麻烦 trouble 麻烦 trouble 麻烦 trouble 狂 gal 狂 gal 狂 gal 狂 gal 下降 mister 下降 mister 下降 mister 下降 mister 法庭 domstol 法庭 domstol 法庭 domstol 法庭 domstol 伤害 skade 伤害 skade 伤害 skade 伤害 skade 背后 bak 背后 bak 背后 bak 背后 bak 加 legg til 加 legg til
加 Legg til 加 Legg til 以上 Ovenfor 以上 Ovenfor 以上 Ovenfor 以上 Ovenfor 商业 Virksomhet 商业 Virksomhet 商业 Virksomhet 商业 Virksomhet 没有人 Ingen 没有人 Ingen 麻烦 Trøbbel 麻烦 Trøbbel 狂 Gal 狂 Gal 下降 Miste 下降 Miste 法庭 Domstol 法庭 Domstol 伤害 Skade 伤害 Skade 背后 Bak 背后 Bak 加 Legg til 加 Legg til 以上 Ovenfor 以上 Ovenfor 商业 Virksomhet 商业 Virksomhet 应用 Søke om 应用 Søke om 应用 Søke om 应用 Søke om 属性 Eiendom 属性 Eiendom 属性 Eiendom 属性 Eiendom 固体 Fast 固体 Fast 固体 Fast 固体 Fast 骄傲 Stolt 骄傲 Stolt 骄傲 Stolt 骄傲 Stolt 打败 Nederlag 打败 Nederlag 打败 Nederlag 打败 Nederlag 吓唬 Skremme 吓唬 Skremme 吓唬 Skremme 吓唬 Skremme 性质 Natur 性质 Natur 性质 Natur 性质 Natur 影响 Effekt 影响 Effekt 影响 Effekt 影响 Effekt 文化 Kultur 文化 Kultur 文化 Kultur 文化 Kultur 犯罪 Forbrytelse 犯罪 Forbrytelse 犯罪 Forbrytelse 犯罪 Forbrytelse 应用 Søke om 应用 Søke om 属性 Eiendom 属性 Eiendom 固体 Fast
固体 fast 骄傲 stolt 骄傲 stolt 打败 nederlag 打败 nederlag 吓唬 skrämma 吓唬 skrämma 性质 natur 性质 natur 影响 effekt 影响 effekt 文化 kultur 文化 kultur 犯罪 forbrytelse 犯罪 forbrytelse 军事 militær 军事 militær 军事 militær 军事 militær 出现 vises 出现 vises 出现 vises 出现 vises 值 verdi 值 verdi 值 verdi 值 verdi 答复 svare 答复 svare 答复 svare 答复 svare 医学 medisin 医学 medisin 医学 medisin 医学 medisin 连 koble 连 koble 连 koble 连 koble 完善 perfect 完善 perfect 完善 perfect 完善 perfect 不同 forskjellig 不同 forskjellig 不同 forskjellig 不同 forskjellig 信任 tillit 信任 tillit 信任 tillit 信任 tillit 公民 borger 公民 borger 公民 borger 公民 borger 军事 militær 军事 militær 出现 vises 出现 vises 值 verdi 值 verdi 答复 svare 答复 svare 医学 medisin 医学 medisin 连 koble 连 koble 完善 perfect 完善 perfect 不同 forskjellig 不同 forskjellig 信任 tillit 信任 tillit 公民 borger 公民 borger
25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 有罪 skyldig 有罪 skyldig 有罪 skyldig 有罪 skyldig 一些 flere 一些 flere 一些 flere 一些 flere 事实 faktum 事实 faktum 事实 faktum 事实 faktum 痛 smerte 痛 smerte 痛 smerte 痛 smerte 比赛 kamp 比赛 kamp 比赛 kamp 比赛 kamp 重要 viktig 重要 viktig 重要 viktig 重要 viktig 行使 trening 行使 trening 行使 trening 行使 trening 小麦 vete 小麦 vete 小麦 vete 小麦 vete 订购 rekkefølge 订购 rekkefølge 订购 rekkefølge 订购 rekkefølge 25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 有罪 skyldig 有罪 skyldig 一些 flere 一些 flere 事实 faktum 事实 faktum 痛 smerte 痛 smerte 比赛 kamp 比赛 kamp 重要 viktig 重要 viktig 行使 trening 行使 trening 小麦 vete 小麦 vete 订购 rekkefølge 订购 rekkefølge 想象 forestill deg 想象 forestill deg 想象 forestill deg 想象 forestill deg 勇气 mot 勇气 mot 勇气 mot 勇气 mot 主要 hove 主要 hove 主要 hove 主要 hove 坚果 nøtt 坚果 nøtt 坚果 nøtt
坚果 nøtt 错误 feil 错误 feil 错误 feil 错误 feil 荣誉 ære 荣誉 ære 荣誉 ære 荣誉 ære 正确 riktig 正确 riktig 正确 riktig 正确 riktig 社会 samfunn 社会 samfunn 社会 samfunn 社会 samfunn 平衡 balansere 平衡 balansere 平衡 balansere 平衡 balansere 处理 håndtak 处理 håndtak 处理 håndtak 处理 håndtak 想象 forestill deg 想象 forestill deg 勇气 mot 勇气 mot 主要 hoved 主要 hoved 坚果 nøtt 坚果 nøtt 错误 feil 错误 feil 荣誉 ære 荣誉 ære 正确 riktig 正确 riktig 社会 samfunn 社会 samfunn 平衡 balansere 平衡 balansere 处理 håndtak 处理 håndtak 粉末 pulver 粉末 pulver 粉末 pulver 粉末 pulver 海军 marinen 海军 marinen 海军 marinen 海军 marinen 离开 permisjon 离开 permisjon 离开 permisjon 离开 permisjon 字符 karakter 字符 karakter 字符 karakter 字符 karakter 国家 nasjon 国家 nasjon 国家 nasjon 国家 nasjon 现场 nettstedet 现场 nettstedet 现场 nettstedet 现场 nettstedet 项目 punkt 项目 punkt 项目 punkt 项目 punkt 地面 bakke 地面 bakke
地面 backe 地面 backe 打 dusin 打 dusin 打 dusin 打 dusin 工具 verktøy 工具 verktøy 工具 verktøy 工具 verktøy 粉末 pulver 粉末 pulver 海军 marinen 海军 marinen 离开 permisjon 离开 permisjon 字符 karakter 字符 karakter 国家 nasjon 国家 nasjon 现场 nettstede 现场 nettstede 项目 punkt 项目 punkt 地面 bakke 地面 bakke 打 dusin 打 dusin 工具 verktøy 工具 verktøy 同伴 kar 同伴 kar 同伴 kar 同伴 kar 难 vanskelig 难 vanskelig 难 vanskelig 难 vanskelig 害怕 red 害怕 red 害怕 red 害怕 red 上市 offentlig 上市 offentlig 上市 offentlig 上市 offentlig 税 avgift 税 avgift 税 avgift 税 avgift 疾病 sykdom 疾病 sykdom 疾病 sykdom 疾病 sykdom 失败 mislykkes 失败 mislykkes 失败 mislykkes 失败 mislykkes 家具 møbler 家具 møbler 家具 møbler 家具 møbler 人群 publikum 人群 publikum 人群 publikum 人群 publikum 熟 fortrolig 熟 fortrolig 熟 fortrolig 熟 fortrolig 同伴 kar 同伴 kar 难 vanskelig 难 vanskelig 害怕 red
害怕 red 上市 offentlig 上市 offentlig 税 avgift 税 avgift 疾病 sykdom 疾病 sykdom 失败 mislykkes 失败 mislykkes 家具 møbler 家具 møbler 人群 publikum 人群 publikum 熟 fortrolig 熟 fortrolig 根 rot 根 rot 根 rot 根 rot 评论 anmeldelse 评论 anmeldelse 评论 anmeldelse 评论 anmeldelse 懒 lat 懒 lat 懒 lat 懒 lat 打赌 vedde 打赌 vedde 打赌 vedde 打赌 vedde 首都 hovedstad 首都 hovedstad 首都 hovedstad 首都 hovedstad 合同 avtale 合同 avtale 合同 avtale 合同 avtale 一 medicinsk 一 medicinsk 一 medicinsk 一 medicinsk 结果 resultat 结果 resultat 结果 resultat 结果 resultat 本地 lokal 本地 lokal 本地 lokal 本地 lokal 恐怖 skrek 恐怖 skrek 恐怖 skrek 恐怖 skrek 根 rot 根 rot 评论 anmeldelse 评论 anmeldelse 懒 lat 懒 lat 打赌 vedde 打赌 vedde 首都 hovedstad 首都 hovedstad 合同 avtale 合同 avtale 一 medicinsk 一 medicinsk 结果 resultat 结果 resultat 本地 lokal 本地 lokal 恐怖 skrek 恐怖 skrek
牌 märka 牌 märka 牌 märka 牌 märka 包 pocket 包 pocket 包 pocket 包 pocket 锅 gryta 锅 gryta 锅 gryta 锅 gryta 事故 ulycka 事故 ulycka 事故 ulycka 事故 ulycka 原谅 tillge 原谅 tillge 原谅 tillge 原谅 tillge 原因 grunn til 原因 grunn til 原因 grunn til 原因 grunn til 鬼 skinne 鬼 skinne 鬼 skinne 鬼 skinne 贸易 handel 贸易 handel 贸易 handel 贸易 handel 也 også 也 også 也 også 也 også 总 total 总 total 总 total 总 total 牌 märke 牌 märke 包 pocket 包 pocket 锅 gryta 锅 gryta 事故 ulycka 事故 ulycka 原谅 tillge 原谅 tillge 原因 grunn til 原因 grunn til 鬼 skinne 鬼 skinne 贸易 handel 贸易 handel 也 også 也 også 总 total 总 total 毒 gift 毒 gift 毒 gift 毒 gift 最后 endelig 最后 endelig 最后 endelig 最后 endelig 挖 grave 挖 grave 挖 grave 挖 grave 术语 begrep 术语 begrep 术语 begrep
术语 begrep 单 enkelt 单 enkelt 单 enkelt 单 enkelt 取消 avbryt 取消 avbryt 取消 avbryt 取消 avbryt 巨人 kjempe 巨人 kjempe 巨人 kjempe 巨人 kjempe 语法 grammatikk 语法 grammatikk 语法 grammatikk 语法 grammatikk 勤奋 flittig 勤奋 flittig 勤奋 flittig 勤奋 flittig 喊 rope 喊 rope 喊 rope 喊 rope 毒 gift 毒 gift 最后 endelig 最后 endelig 挖 grave 挖 grave 术语 begrep 术语 begrep 单 enkelt 单 enkelt 取消 avbryt 取消 avbryt 巨人 kjempe 巨人 kjempe 语法 grammatikk 语法 grammatikk 勤奋 flittig 勤奋 flittig 喊 rope 喊 rope 斗争 slåss 斗争 slåss 斗争 slåss 斗争 slåss 未来 framtid 未来 framtid 未来 framtid 未来 framtid 通过 gjennom 通过 gjennom 通过 gjennom 通过 gjennom 世纪 århundre 世纪 århundre 世纪 århundre 世纪 århundre 成功 lykkes 成功 lykkes 成功 lykkes 成功 lykkes 功率 makt 功率 makt 功率 makt 功率 makt 客人 gjest 客人 gjest 客人 gjest 客人 gjest 静 net 静 net
静 net 静 net 宽 bred 宽 bred 宽 bred 宽 bred 射击 skjuta 射击 skjuta 射击 skjuta 射击 skjuta 斗争 slåss 斗争 slåss 未来 framtid 未来 framtid 通过 genom 通过 genom 世纪 århundre 世纪 århundre 成功 lykkes 成功 lykkes 功率 makt 功率 makt 客人 gjest 客人 gjest 静 net 静 net 宽 bred 宽 bred 射击 skjuta 射击 skjuta 肥皂 såpe 肥皂 såpe 肥皂 såpe 肥皂 såpe 加入 bli med 加入 bli med 加入 bli med 加入 bli med 累 trett 累 trett 累 trett 累 trett 海洋 hav 海洋 hav 海洋 hav 海洋 hav 潮 redde 潮 redde 潮 redde 潮 redde 诺言 love 诺言 love 诺言 love 诺言 love 雷 torden 雷 torden 雷 torden 雷 torden 队长 kaptein 队长 kaptein 队长 kaptein 队长 kaptein 感 føle 感 føle 感 føle 感 føle 公司 selskap 公司 selskap 公司 selskap 公司 selskap 肥皂 såpe 肥皂 såpe 加入 bli med 加入 bli med 累 trett
Lei. Trett. Haiyang. Hav. Haiyang. Hav. Chao. Redde. Chao. Redde. Nøyen. Love. Nøyen. Love. Lei. Torden. Lei. Torden. Døyjang. Kaptein. Døyjang. Kaptein. Gan. Føle. Gan. Føle. Gongsi. Selskap. Gongsi. Selskap. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Pris. Yanshi. Utsette. Yanshi. Utsette. Yanshi. Utsette. Yanshi. Utsette. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Jilu. Ta opp. Jilu. Ta opp. Jilu. Ta opp. Jilu. Ta opp. La. Krydret. La. Krydret. La. Krydret. La. Krydret. Huanxing. Våkne. Huanxing. Våkne. Huanxing. Våkne. Huanxing. Våkne. Jihui. Sjanse. Jihui. Sjanse. Jihui. Sjanse. Jihui. Sjanse. Zhenzheng. Ekte. Zhenzheng. Ekte. Zhenzheng. Ekte. Zhenzheng. Ekte. Haixiu. Genert. Haixiu. Genert. Haixiu. Genert. Haixiu. Genert. Rø. Varme. Rø. Varme. Rø. Varme. Rø. Varme. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Pris. Yanshi. Utsette. Yanshi. Utsette. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Jilu. Ta opp. Jilu. Ta opp. La. Krydret. La. Krydret. Huanxing. Våkne. Huanxing. Våkne. Jihui. Sjanse. Jihui. Sjanse. Zhenzheng. Ekte. Zhenzheng. Ekte. Haixiu. Genert. Haixiu. Genert. Rø. Varme. Rø. Varme.
法 lov 法 lov 法 lov 法 lov 重复 jenta 重复 jenta 重复 jenta 重复 jenta 最好 beste 最好 beste 最好 beste 最好 beste 利益 renter 利益 renter 利益 renter 利益 renter 快 blockera 快 blockera 快 blockera 快 blockera 攻击 angrepp 攻击 angrepp 攻击 angrepp 攻击 angrepp 联系 ta kontakt med 联系 ta kontakt med 联系 ta kontakt med 联系 ta kontakt med 绘画 samtale 绘画 samtale 绘画 samtale 绘画 samtale 飞行员 pilot 飞行员 pilot 飞行员 pilot 飞行员 pilot 青年 ungdom 青年 ungdom 青年 ungdom 青年 ungdom 法 lov 法 lov 重复 jenta 重复 jenta 最好 beste 最好 beste 利益 renter 利益 renter 快 blockere 快 blockere 攻击 angrep 攻击 angrep 联系 ta kontakt med 联系 ta kontakt med 绘画 samtale 绘画 samtale 飞行员 pilot 飞行员 pilot 青年 ungdom 青年 ungdom 员工 personale 员工 personale 员工 personale 员工 personale 上 på 上 på 上 på 上 på 优点 fordel 优点 fordel 优点 fordel 优点 fordel 尾巴 hale 尾巴 hale 尾巴 hale
尾巴 hale 手势 guest 手势 guest 手势 guest 手势 guest 故障 feil 故障 feil 故障 feil 故障 feil 死 død 死 død 死 død 死 død 失去 og tape 失去 og tape 失去 og tape 失去 og tape 战争 krig 战争 krig 战争 krig 战争 krig 吹 blåse 吹 blåse 吹 blåse 吹 blåse 员工 personale 员工 personale 上 på 上 på 优点 fordel 优点 fordel 尾巴 hale 尾巴 hale 手势 guest 手势 guest 故障 feil 故障 feil 死 død 死 død 失去 og tape 失去 og tape 战争 krig 战争 krig 吹 blåse 吹 blåse 保存 lagre 保存 lagre 保存 lagre 保存 lagre 收费 lade 收费 lade 收费 lade 收费 lade 间隙 mellomrom 间隙 mellomrom 间隙 mellomrom 间隙 mellomrom 方式 måte 方式 måte 方式 måte 方式 måte 兴奋 spent 兴奋 spent 兴奋 spent 兴奋 spent 获得 gevinst 获得 gevinst 获得 gevinst 获得 gevinst 难 man 难 man 难 man 难 man 等于 lik 等于 lik
等于 lik 等于 lik 诚实 ale 诚实 ale 诚实 ale 诚实 ale 之间 mellom 之间 mellom 之间 mellom 之间 mellom 保存 lagre 保存 lagre 收费 lade 收费 lade 间隙 mellomrom 间隙 mellomrom 方式 måte 方式 måte 兴奋 spent 兴奋 spent 获得 gevinst 获得 gevinst 难 man 难 man 等于 lik 等于 lik 诚实 ale 诚实 ale 之间 mellom 之间 mellom 直到 før 直到 før 直到 før 直到 før 同 med 同 med 同 med 同 med 非正式的 uformell 非正式的 uformell 非正式的 uformell 非正式的 uformell 缺乏 mangel på 缺乏 mangel på 缺乏 mangel på 缺乏 mangel på 怀疑 tvil 怀疑 tvil 怀疑 tvil 怀疑 tvil 欠 skylde 欠 skylde 欠 skylde 欠 skylde 上升 stige 上升 stige 上升 stige 上升 stige 广泛 utbredt 广泛 utbredt 广泛 utbredt 广泛 utbredt 广大 enorm 广大 enorm 广大 enorm 广大 enorm 准备 forberede 准备 forberede 准备 forberede 准备 forberede 直到 før 直到 før 同 med 同 med 非正式的 uformell
非正式的 uformell 缺乏 mangel på 缺乏 mangel på 怀疑 tvil 怀疑 tvil 欠 skylde 欠 skylde 上升 stige 上升 stige 广泛 utbredt 广泛 utbredt 广大 enorme 广大 enorme 准备 forberede 准备 forberede 自在 komfortabel 自在 komfortabel 自在 komfortabel 自在 komfortabel 别处 andre steder 别处 andre steder 别处 andre steder 别处 andre steder 因此 derfor 因此 derfor 因此 derfor 因此 derfor 下面 under 下面 under 下面 under 下面 under 呼吸 pust 呼吸 pust 呼吸 pust 呼吸 pust 包裹 pakke inn 包裹 pakke inn 包裹 pakke inn 包裹 pakke inn 划分 del opp 划分 del opp 划分 del opp 划分 del opp 范围 omfang 范围 omfang 范围 omfang 范围 omfang 而 samtidig som 而 samtidig som 而 samtidig som 而 samtidig som 提高 heve 提高 heve 提高 heve 提高 heve 自在 komfortabel 自在 komfortabel 别处 andre steder 别处 andre steder 因此 derfor 因此 derfor 下面 under 下面 under 呼吸 pust 呼吸 pust 包裹 pakke inn 包裹 pakke inn 划分 del opp 划分 del opp 范围 omfang 范围 omfang 而 samtidig som 而 samtidig som 提高 heve 提高 heve
边界 grense 边界 grense 边界 grense 边界 grense 趋向 tendens 趋向 tendens 趋向 tendens 趋向 tendens 确实 faktisk 确实 faktisk 确实 faktisk 确实 faktisk 操作 operere 操作 operere 操作 operere 操作 operere 对待 behandle 对待 behandle 对待 behandle 对待 behandle 生产 produsere 生产 produsere 生产 produsere 生产 produsere 相对的 slektning 相对的 slektning 相对的 slektning 相对的 slektning 真 ramme 真 ramme 真 ramme 真 ramme 降低 redusere 降低 redusere 降低 redusere 降低 redusere 郁闷 deprimert 郁闷 deprimert 郁闷 deprimert 郁闷 deprimert 边界 grense 边界 grense 趋向 tendens 趋向 tendens 确实 faktisk 确实 faktisk 操作 operere 操作 operere 对待 behandle 对待 behandle 生产 produsere 生产 produsere 相对的 slektning 相对的 slektning 真 ramme 真 ramme 降低 redusere 降低 redusere 郁闷 deprimert 郁闷 deprimert 苏醒 våken 苏醒 våken 苏醒 våken 苏醒 våken 输入 inngang 输入 inngang 输入 inngang 输入 inngang 目的 hensikt 目的 hensikt 目的 hensikt 目的 hensikt 无理 uhøflig 无理 uhøflig 无理 uhøflig
无理 uhøflig 盖 lock 盖 lock 盖 lock 盖 lock 失望 skuffet 失望 skuffet 失望 skuffet 失望 skuffet 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 说明 forklare 说明 forklare 说明 forklare 说明 forklare 辩论 debatt 辩论 debatt 辩论 debatt 辩论 debatt 印 imponere 印 imponere 印 imponere 印 imponere 苏醒 våken 苏醒 våken 输入 inngang 输入 inngang 目的 hensikt 目的 hensikt 无理 uhøflig 无理 uhøflig 盖 lock 盖 lock 失望 skuffet 失望 skuffet 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 说明 forklare 说明 forklare 辩论 debatt 辩论 debatt 印 imponere 印 imponere 成 multiplisere 成 multiplisere 成 multiplisere 成 multiplisere 系 feste 系 feste 系 feste 系 feste 整个 hel 整个 hel 整个 hel 整个 hel 提供 gi 提供 gi 提供 gi 提供 gi 弯曲 bøye 弯曲 bøye 弯曲 bøye 弯曲 bøye 社区 samfunnet 社区 samfunnet 社区 samfunnet 社区 samfunnet 属于 tilhøre 属于 tilhøre 属于 tilhøre 属于 tilhøre 价值 verdi 价值 verdi
价值 verdi 价值 verdi 创建 scop 创建 scop 创建 scop 创建 scop 虽然 selom 虽然 selom 虽然 selom 虽然 selom 成 multiplicera 成 multiplicera 系 festa 系 festa 整个 hel 整个 hel 提供 yi 提供 yi 弯曲 bøye 弯曲 bøye 社区 samfunnet 社区 samfunnet 属于 tilhøre 属于 tilhøre 价值 verdi 价值 verdi 创建 skape 创建 skape 虽然 selv om 虽然 selv om 商榷 tilsiktet 商榷 tilsiktet 商榷 tilsiktet 商榷 tilsiktet 实验 experiment 实验 experiment 实验 experiment 实验 experiment 似乎 synes 似乎 synes 似乎 synes 似乎 synes 迷惑 forvirre 迷惑 forvirre 迷惑 forvirre 迷惑 forvirre 喂 ansette 喂 ansette 喂 ansette 喂 ansette 埋葬 begrave 埋葬 begrave 埋葬 begrave 埋葬 begrave 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 抱怨 klage 抱怨 klage 抱怨 klage 抱怨 klage 看待 når det gjelder 看待 når det gjelder 看待 når det gjelder 看待 når det gjelder 筷子 spisepinne 筷子 spisepinne 筷子 spisepinne 筷子 spisepinne 商榷 tilsiktet 商榷 tilsiktet 实验 experiment 实验 experiment 似乎 synes
似乎 synes 迷惑 forvirre 迷惑 forvirre 伪 ansette 伪 ansette 埋葬 begrave 埋葬 begrave 经验 erfaring 经验 erfaring 抱怨 klage 抱怨 klage 看待 når det gjelder 看待 når det gjelder 筷子 spisepinne 筷子 spisepinne 表达 uttrykke 表达 uttrykke 表达 uttrykke 表达 uttrykke 文献 dokument 文献 dokument 文献 dokument 文献 dokument 帅 sats 帅 sats 帅 sats 帅 sats 复杂 komplisert 复杂 komplisert 复杂 komplisert 复杂 komplisert 枕头 pute 枕头 pute 枕头 pute 枕头 pute 交换 utveksling 交换 utveksling 交换 utveksling 交换 utveksling 流 strømme 流 strømme 流 strømme 流 strømme 宁 heller 宁 heller 宁 heller 宁 heller 书记 kontorist 书记 kontorist 书记 kontorist 书记 kontorist 承认 innrømme 承认 innrømme 承认 innrømme 承认 innrømme 表达 uttrykke 表达 uttrykke 文献 dokument 文献 dokument 帅 sats 帅 sats 复杂 komplisert 复杂 komplisert 枕头 pute 枕头 pute 交换 utveksling 交换 utveksling 流 strømme 流 strømme 宁 heller 宁 heller 书记 kontorist 书记 kontorist 承认 innrømme 承认 innrømme